Ingvald Strømmen er navnet mitt. Jeg er da dekan på det nye fakultet for ingeniørvitenskap. Og jeg har fått den store, viktige og flotte jobben å lede det her fakultetet nå fra starten av 2017. Det skal bli en utrolig spennende oppgave, fordi at vi kommer til å bli en stor leverandør. Vi er allerede en stor leverandør, men vi blir enda større på leveranse av veldig sentrale kunnskapsområder til Norge. Gjennom å utdanne bortimot 2000 kandidater innenfor bachelor, master og doktorgradskompetansen. De kandidatene de skal være med ut og styrke konkurranseevnen i norsk industri og forvaltning. Og vi kommer til å bli enda mer etterspurt for et større nasjonalt fotavtrykk enn vi har hatt før. Så det skal bli utrolig artig å komme i gang med det fusjonerte, nye, store fakultetet. Hjertelig velkommen.